Velkommen til en liten film om bildebehandling i Windows. For å vise dere et eksempel her har jeg valgt å ta noen bilder med et digitalkamera. Den ligger her på H. Hvis jeg dobbeltklikker meg inn i minnekortet mitt eller SD-kortet mitt, så har jeg en mappe som heter DC Image. Går inn i den, og inne i mappa her som heter tall, så har jeg de bildene som jeg for øyeblikket har tilgjengelig. Hvis vi skal vise denne mappa her på litt forskjellige måter, så ser dere nå at den inneholder bilder. Men det er ikke sikkert det er sånn hos deg. Hvis vi går opp og titter her, så har vi noe som heter flere alternativer. Hvis vi trykker på den, så har vi muligheten til å trykke på for eksempel detaljer, og så ser vi de bildene som er inne her. Så kan vi velge på middelstore ikoner, og så kan vi velge store ikoner. Men det som kanskje er enklest, det er at det finnes en sånn slidebar her. Så hvis vi drar den opp og ned, så får vi forskjellige størrelser på bildene. Og her drar jeg til en størrelse som er sånn noenlunde passende for det jeg skal bruke. Nå skal jeg kopiere eller flytte disse bildene over på harddisken min fra dette minnekortet. Da må jeg merke alle bildene, og det kan vi gjøre på flere måter. Vi kan holde venstre musknapp inne og dra over området og merke alle bildene. Hvis jeg skal ha ut et par bilder, så kan jeg trykke på det bildet jeg vil ha først, så holder jeg kontrolltasten nede på de andre bildene jeg ønsker å ha med på denne måten. Hvis jeg ønsker å ha med fra et bilde til et annet, så trykker jeg på det bildet jeg vil ha, og så holder jeg shift nede, og så trykker jeg på det siste bildet jeg vil ha, og så merker jeg mellom disse to. En annen måte er at jeg klikker først inn i vinduet, og så tar jeg hurtigtasten Ctrl A og merker alle bildene. Nå må jeg velge om jeg skal kopiere eller flytte. Denne gangen så skal jeg kopiere bildene over til et annet sted, så da tar jeg Ctrl C, eller så høyreklikker jeg og velger å kopiere. Så må jeg gå til et sted der jeg vil legge frem av bildene. Jeg går på min lokale harddisk som er D-kolon og går inn i mappen som jeg har laget på forhånd som heter bilder. Og inne her så skal jeg lage en ny mappe som heter HØ. Og da trykker jeg på ny mappe og skriver HIØ og enter. Og så er det viktig at jeg nå dobbeltklikker meg inn i den mappa, for det er det veldig mange som glemmer. Ser vi opp på toppen her, så ser vi nå at vi er inne i mappa HIØ. Og da kan jeg høyreklikke og velge lim inn, eller trykke Ctrl V for å lime inn. Nå kan jeg titte litt på disse bildene, for jeg må gjøre en del behandling av dem. Det er ikke sikkert at bildet hos deg blir åpnet i samme program som hos meg. Hvis jeg dobbeltklikker på et bilde nå, så åpnes det i Windows fotovisning. Hvis du ikke gjør det hos deg, så kan du gå på et bilde, typen JPEG, som er filformatet, høyreklikke og velge åpne i. Og da går du inn og så velger du standardprogram. Trykker du på velg standardprogram. Og da får du opp et vindu der du kan velge opp hvilket program som alltid skal åpne denne typen bilder. Her ser vi at han er valgt i fotovisning. Han kunne valgt for eksempel Microsoft Office 2010 eller Windows Media Center og så videre. Hvis du vil bytte til noe annet, så trykker du på det du vil ha, og så passer du på at haka her nede er bruk alltid det valgte programmet for å åpne denne filtypen, og så bytter du til det programmet som skal assosieres med denne filtypen, i dette tilfellet JPEG. Nå er jeg tilbake, altså alle har nå bildene sine oppe i fotovisning, og her kan man da trykke på neste bilde, trykke på bildet tilbake, eller vi kan gå i fullskjermsvisning med å trykke på den knappen her nede i midten. Og da får vi et slideshow som går i runddans, heter vi trykker på Escape, og så viser den bildene fortløpende her nå. For å bryte den så trykker vi på Escape, og da er vi tilbake igjen. Vi har også muligheten, hvis vi bare minimerer den litt, så trykker jeg på neste. Her, hvis jeg for eksempel vil inn på Høgskolen i Østfold-logo nå, så kan jeg zoome meg inn, holde venstre musknapp inne, zoome meg inn, holde venstre musknapp inne, mens jeg drar
slik at jeg kommer opp til logoen som stod på toppen av huset her. På denne måten, og så får jeg bare logoen. Sånn kan vi zoome oss inn på bilder. Men vi trykker videre på neste bilde, så den zoomen borte. Sånn, på denne måten. Her har vi et bilde som feil vei. Det jo greit å få rettet opp det bildet. Da har jeg piler her nede. Da jeg roterer med klokka, og så blir det bildet stående riktig vei. Her må jeg enda et som jeg roterer med klokka, og så går jeg gjennom. Hvis du gjør feil, så er det bare å rotere til den kommer riktig vei. Og det du trykker neste bilde, da blir den lagret på den måten. Da står det lagret veldig kort deg. Dette bildet jeg ikke interessert i å ha, så da kan jeg slette det. Da kan jeg helst ha på fotovisningen og trykke på delete. Og så spør den om jeg vil slette bildet, og så sier jeg ja. Hvis jeg tar escape nå, eller trykker og lukker dette vinduet, så går jeg tilbake til mappa med bildene, og så går jeg igjen til visning. Søpplekasse, det liksom ikke noe å ta vare på, synes jeg. Så dette søpplekassebildet, klikker jeg på søpplekassebildet, og så trykker jeg på delete. Og så legges den i søpplekurven. Hvis vi vil at den skal slettes helt ut av PC-en, så trykker vi shift delete. Da er det ingen som kan gå og snuske i søpplekurven og se dette bildet. Da slettes det helt ut av datamaskinen. Men av og til er det greit å slette det til søppelkurven, for da kan du gå tilbake og hente det. Det ligger alltid her oppe muligheten, hvis jeg skal slette enda et bilde, sletter jeg det, trykker jeg på delete, ja. Og så kan jeg gå inn i og gjenopprette filer fra søppelkurven som ligger her oppe. Så jeg har muligheten til å gjenopprette bilder derfra. Så kan jeg trykke på bildet, og så kan jeg trykke på gjenopprette dette elementet. Det skal jeg ikke gjøre nå, så da trykker jeg på Escape tilbake igjen, og jeg er tilbake ved bildene mine. Ønsker jeg å gi navn til bildene, slik at det er gjenkjennelig på filnavn, så kan jeg klikke to ganger sakte på filnavnet. Og så kan jeg skrive for eksempel her HIØ som filnavn, og så trykker jeg Enter, så bytter jeg. Jeg har også muligheten til å høyreklikke og velge Gi nytt filnavn. Gi nytt navn. Og så kaller jeg den for remmen. Og trykker Enter på denne måten. Og da får vi dette som filnavn på filene. Hvis jeg nå vil vise fram bildene, så kan jeg selvfølgelig dobbeltklikke på bildet og trykke på visning, men jeg kan også trykke direkte på forhåndsvisning her. Så kan jeg trykke på start fremvisning her nede i midten, og da begynner fremvisningen. Så går det en tid, og så skifter det lysbildet. Hvis du ikke har tid til å vente på at neste lysbilde skal komme av seg selv, eller vil tilbake til forrige, så kan du bruke høyre og venstre piltast for å gå fortere fram i bildene dine. Og som sagt, for å bryte fremvisningen, så er det escape. Det siste jeg skal vise, det er å skrive ut et bilde. Det kan du gjøre herfra og velge skriv ut, eller tilbake her og velge skriv ut. Hvis vi nå for eksempel skulle skrive ut alle disse nye bildene, så tar jeg Ctrl A på forhånd for å merke alle, og så velger jeg Skriv ut. Da må vi velge skriveren vi skal skrive det ut på, og så har vi en mulighet. Titt her borte til venstre, så kan vi velge forskjellige løsninger for å skrive ut. Blant annet så har jeg en som heter 9 bilder på en av 4 sider her, som hadde passet veldig ordentlig i mitt tilfelle. Så på denne måten så kan vi skrive et A4-bilde med dette her. Hvis vi husker tilbake, så husker vi kanskje passbilder. Her finnes det løsninger for passbilder også, med flere hvis vi skal ha mange småbilder. Så på utskrift her har vi mange forskjellige muligheter. Og så til slutt så trykker vi på skriv ut. Av og til så kan det være lurt å ta vekk den haka her, tilpass bildet i ramme, for da kan det hende at noe blir skjært bort, så det hender man må nesten prøve seg fram på. Og så som sagt skriv ut. Jeg håper dette var en kort og grei innføring i filbehandling i Windows 7.